Da skal vi nesten gi oss med kapittel 6, men vi skal for tredje gang ta en oppsummering. Og det at vi gjør det her tre ganger, kan dere notere dere. Vi ser på disse to formlene her. Dette er de to formlene som jeg skrev på, på tavla den 11. november, og jeg skrev her 607-forelesninger, oversikt kapittel 6. Den er viktig. Og det vi holdt på med hele den timen der, hele denne timen, var rett og slett å bare se på oversikten i kapittel 6. Og det vi diskuterte bare disse to formene her i tre kvarter. Så her ligger egentlig hele kapittel 6 innebakt. Og det jeg kunne ha tenkt med, det vi så for tilfelle n lik 3. Og n lik 3, det er altså at vi har tre terminer. Og da laget vi sågar også en figur. Jeg vet ikke om dere ser det, for det er litt dårlig å se på projektor, men hvis dere går inn på videoen og ser den, så ser dere at vi laget sånne figurer her nede og her nede. Altså en figur her var det, og en figur her, som illustrerte, altså denne videoen der, som illustrerte disse figurene her for tilfelle når n lik 3. Og veldig enkelt sagt så ser vi at det her har noe med sparing å gjøre. Så da sa vi at ja, da gikk vi ene veien. Og etter at vi har spart, så kan vi få utbetalt det vi har spart opp i jevne bolker utover neste 10 år eller whatever. Og da lager vi en figur den veien, andre veien om du vil. Først sparer vi, og så lever vi på det der og tærer på det. Og da laget vi en figur når vi så på bare vi sparte i 3 år, og så fikk vi utbetalt i 3 år. For det er ikke noe vits å gjøre noe mer, for da ble tegningene så store. Men da hadde vi sånne tidslinjer, husker dere det? Tidslinjer der vi delte inn dette der. Og det har jeg lyst til at dere skal ha kontroll på. Det har jeg lyst at dere skal ha kontroll på. Og så har jeg lyst til at dere skal ha kontroll på hva sier formlene. Altså den ene sier noe om sparing, og den ene sier noe om etterskuddsannuitet. Altså at du får utbetalt oppsparingen etterpå. Og så kan vi også ha lyst til at dere skal ha kontroll på spørsmålet hva skjer når n går mot uendelig. Og hvis vi ser på den her, og den der går mot n går mot uendelig her. Altså vi ser på evig tid, uendelig mange terminer. Hva skjer med hele det leddet her da, i den grensa, når n går mot uendelig, sånn som dette? Hva skjer da med hele det leddet her nå? Det går mot 0, ja. Det er riktig. Og hva står vi igjen med da, når det her går mot 0? Da blir det 1 minus 0, så blir det bare k0 delt på r. Så hvis vi ganger da på r med begge sider, så får vi k0, eller k ganger r. Og hva tilsvarer det? Hva tilsvarer det? Hvilken økonomisk situasjon tilsvarer at den her går mot uendelig? Ok, det er evig tid, men sånn utover det. Man lever bare på renta, ja. Husker dere det snop-spørsmålet, eller snop-eksempelet vi hadde? At vi hadde, var det 100 000, det var så mye, vi hadde satt av for snop, så kan vi enten få utbetalt over de neste 10 årene 8-9 000 kroner. Da lever vi både på renta og tær litt av de 100 000. Eller var det 10 000, husker jeg det ikke. Mens i det andre tilfellet så skal vi leve bare på renta til evig tid, og da hadde vi 7 000 i året på snop. Men da lever vi bare på renta, og det faste beløpet som er i banken, det må stå urørt i banken. Da lever vi bare på renta. Så det å leve bare på renta, det tilsvarer en situasjon da det her leddet forsvinner. Og da kan vi ikke tære på kapitalen vår som vi har satt inn. Da må den stå låst. Det er sånn Nobelprisen også finansieres, er at Alfred Nobel hadde fryktelig mye penger, og så setter du det i banken, veldig forenklet sagt da, setter du inn 10 milliarder i banken, og så lever du på renta. Hva var det vi fant ut at du kunne ta ut i året? 500 millioner. Da skal vi leve ganske godt det året på 500 millioner.
Men det skal finansiere ganske mye, da. Ikke bare prispengene, men mye annet. Men veldig enkelt så det prinsippet her. Greit. Da går vi til side 294 i kompendiet, kontinuerlig rente. Side 294 kan alle slå opp på 294. Kontinuerlig rente. Så la oss se på for eksempel at vi setter inn en kapitalen K0 i banken, og så ser vi på når det, hvordan kapital vi får etter 7 år. Hvor får vi N lik 7? Det ser vi på det fast. La oss bare se på det som et eksempel. Og da, den kapitalen vi da vi får etter 7 år, da bruker vi renteformel, for at renteformelen, det er jo hva slags tullord skal til å si hva vi brukte på renteformelen. Sette penger i bankenformelen. Rett og slett det. Sette penger i bankenformelen. Og det er jo det her dreier seg om. Og hvis vi setter inn K0 da, og renta er R, så er det opphøyd i 7. Det betyr at når vi da etter 7 år, så får vi denne kapitalen, dersom vi setter inn K0 ved år 0. Men det betyr at da kapitaliserer renta seg hvert år. Det betyr at vi setter inn banken i år 0, og så går det ett år, og da får vi utbetalt renta på nyttårsaften år igjen. Så går vi på neste. Så får vi, så får vi da K0 pluss renta. Det står da i ett år til. Og så var det neste nyttårsafta, så får vi utbetalt renta for år 2. Slik at vi får utbetalt renta i banken hvert år. Nyttårsafta hvert år. Men det er noen som også betaler ut renta halvårlig. Altså hvert halve år. Altså du får det nyttårsafta og midt på sommeren. Og nyttårsafta midt på sommeren. Men på en måte prisen du betaler, da halverer de renta. Altså du får halve renta, men du får det dobbelt så ofte. La oss se på det. Hvis vi da ser på K7, og så tar jeg og skriver bare et komma 2 her, for å si at da får vi utbetalt det 2 ganger i året, både sommer og nyttårsaften. For det er noen som går og opererer på den måten, men det betyr at vi setter inn K0 her, men vi får bare halve renta. Men samtidig så får vi utbetalt det her 2 ganger i året. Både sommer og jul. Slik at da får du det opphøyd i andre sånn. Og så er det fortsatt sånn at vi ser på 7 år. Bare at vi får det 2 ganger i året, alle de 7 årene. Så den her, da satt jeg en stor parentes, jeg bare for å skille dette her, opphøyd i 7 fortsatt. Neste. Det er noen som ikke bare utbetaler renta, eller kapitaliserer renta hvert halvår, det er noen som gjør det 3 ganger i året i stedet for 2 ganger i året. Og hvis vi kaller da den kapitalen vi får etter 7 år, forutsatt at vi kapitaliserer renta 3 ganger hvert år, så betyr det at K0 blir da 1 pluss R delt på 3, for det at prisen vi betaler og kapitaliserer renta 3 ganger i året, er da får vi bare en tredjedel av renta. Vi får bare en tredjedel av renta, men oppturen, the upside, er at vi får det 3 ganger i året. Og downside er at vi får da bare en tredjedel av renta. Slik at hvert år, hvert av de 7 årene, så får vi utbetalt det her 3 ganger. Så
de 7 årene vi ser på, så får vi utbetalt og kapitalisert renta vår 3 ganger i året, og det skjer i alle 7 årene. Så den fortsatt 7. Ok. Nå har jeg lyst til å kapitalisere renta mi 7,m, altså m ganger i året. Altså at denne blir Marius generelt. Hva tror dere da skjer her? Og hva tror dere da skjer her? Når den der, vi ikke gjør det 3 ganger i året, men gjør det m Marius ganger i året, hva tror dere skjer ved disse to uttrykkene i leddet? Ja, jeg tror det var rett det du sier. Det blir, altså, i stedet for å dele på 3, så blir det delt på m. I stedet for å opphøye 3 og få utbetalt og kapitalisert renta 3 ganger i året, så får du det m ganger i året. Men prisen du betaler er at du får r n-tedeler av renta. Var en brøkdel av renta. Så det betyr at det her blir k0, og så en sånn stor parentes. 1 pluss r n-tedeler. Så du får bare en brøkdel av renta, men til gjengjeld så får du gjort det m ganger i året, alle 7 årene. Så her kapitaliserer vi 3 ganger i året. Men hvis vi, og noen gjør det kanskje hver måned, la oss si at en bank da, som kapitaliserer hver måned, hvilket tall skal stå der da? 12, ja. Det er helt riktig. Så hvis en bank kapitaliserer renta si hver måned, det betyr at da står beløpet i banken, og så etter en måned så får du utbetalt renta di. Men da bare en 1/12 av renta. Men du får det til gjengjeld utbetalt renta 12 ganger i året hver måned. Ok, så er det en annen ekstrembank som sier, nei, vi kapitaliserer renta hver dag. Midnatt hver dag. Hvilket tall skal stå der? Hvilket tall skal stå der hvis vi kapitaliserer renta vår hver eneste dag? Jeg tror dere vet det. Er det noen som er litt usikre på hvor mange dager det er i året? 365, ikke sant? Så hvis vi kapitaliserer dette her hver eneste dag, året rundt, så står det 365 der. Ok, nå skal vi ta en enda mer ekstrem bank. Hvis det er en bank som har lyst til å kapitalisere hver time, hver time, hvordan tall skal stå her? Skal vi bare ta en røft overslag? Hver time. Ok. Hvor mange timer er det i et døgn? 24. Hvor mange døgn er det i et år? 365. Er det noen som kan hjelpe meg med dette her? 365, ta opp kalkis, gange 24. Skal vi se hva det blir. Kan jeg gjøre det sammen med dere? Skal vi se. Sånn. Skal vi se. 24 gange 365. 8760. Ok, så hvis en bank tar og kapitaliserer renta sin hver time, så skal det stå 8760 her. Og så har du neste bank, den kapitaliserer renta sin hvert sekund. Og så har du den verst tenkelige banken, skal jeg si, eller best tenkelige banken, han kapitaliserer renta sin hele tiden, kontinuerlig. Så hvis vi ser på den grensa her, som vi kaller K7, er det noe som husker uendelig tegnet? Hvis du kontinuerlig kapitaliserer hele tiden, så gjør du det pam, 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 hele tiden. Da blir denne uendelig. Er det noe som husker uendelig tegnet? Er det noe som husker det tegnet? Ja, det er et liggende 8-tall,
Det betyr at du får kontinuerlig realisering av renta. Får utbetalt egentlig hele tiden, men da får du bare en antedel da, av renta hele tiden også. Det er prisen du betaler. Så det er en downside og det er en upside. Så da blir det her K gange, og så skriver vi bare sånn, limit når n går mot uendelig av 1 pluss r delt på m opphøyd i nt 7. Og skrive en kommentar, og kan gjerne skrive på ligningen, på den ligningen på 154 der, kan dere gjerne skrive tolkning av den her. Skal vi se. Kontinuerlig kapitalisering av rente. Kontinuerlig kapitalisering, altså utbetaling av rente. Det er i dette tilfellet. Så kan du gjerne skrive det på side 294, er det den ligningen her. Det her betyr den uendelige streken der. Den betyr altså at du får kapitalisert og utbetalt renta, ikke hver dag, ikke hver time, ikke hvert sekund, men hele tiden. Dette her er en grenseverdi. Dette her er en grenseverdi vi har sett på før, og jeg skal slå for dere på kapittel 4, så dere slipper å gjøre det. Men tallet er Eulers tall, som er 2,71 etter annet. Det var blant annet gitt ved en sånn grenseverdi. Det lærte vi om i kapittel 4. Det betyr at hvis den der x-en her, vi har m her vi har, sant? Antall terminer går mot uendelig. Altså vi kapitaliserer renta hele tiden. Da står vi m der, m der og m der. Men det er jo nøyaktig det vi har her. For denne karen her er lik E. Som er lik 2,71. Ja, hva det var? 1828, tror jeg. Tror det var noe sånt. 2,7. Så vi ser det at her, denne her nå, den er ikke M-avhengig. Den er uavhengig av M, fordi at vi tar den grensa når M går mot uendelig. Så når vi gjør det, så blir hele den oransje her, sirkelen her, den blir E, altså 2,7. Og vi står igjen med skal vi se nå? Ja, det er en liten ting som vi må se her. Der står det 1. Det er tallet her. Men her, E er det samme som opphøyd i. Altså hvis du ser her, E. Det er det samme som E opphøyd i første. Så hvis vi har limit, når M går mot uendelig av 1 pluss 1 over M på MT, så det er i første. Og den første der, denne eneren der, den skriver seg tilbake til den der. Hvis du bytter ut den der med 3 for eksempel, hva tror dere som står der da? 3. Men hvis du bytter ut den der med R, hva er det som vi får til det da? R,
Vad tror du det står här då? R, det är helt riktigt. Slik att, och här står det en sån R. Så då blir det här är upphöjd i RT. Och då skriver vi det här är först K-en, för den är ju där fortsatt. Gange och så hela dyret här, orange dyret som är ERT. ERT och så upphöjd i 7:e. Och så det här upphöjd i 7:e. Men hvis du har noe opphøyd i RT og opphøyd i 7, så det er det samme som opphøyd i R ganger 7. Så det her kan vi bare skrive som K ganger E opphøyd i R ganger 7. To strekk foran og to strekk bak. Ok, så et spørsmål. Det sjuertallet her, hva det er for noe? Vi kunne gjerne ha spurt her nå, hva forklarer symbolene? Og hva er N her, og hva er N her? Hva står N for? N er like hva for noe? Antall terminer, ja. Så dette her er antall terminer. Og her har vi hvor mange terminer? 7. Så vi har sett på 7 terminer. Det vi bruker å gjøre for å skille litt når vi har med kontinuerlig rente å gjøre, for å skille kontinuerlig rente fra en endelig situasjon med diskret forrentning, så bruker vi å si at da kaller vi den her, vi generaliserer den her ikke til n antall terminer. Vi kunne ha gjort det, for det er jo n vi bruker her på en måte, så vi tar utgangspunkt i renteformelen. Men for å skille da, for det her er et skille når vi tar uendelig antall termer, så skiller vi med å si at ok, da gir vi den her et nytt navn, vi kaller den ikke n, for den har vi på en måte brukt opp her, og den her dreier seg om endelig realisering av rente. Men når vi går på en helt litt annen business, så dreier det seg om kapitalisering av rente hele tiden. Da fortjener det et nytt navn, for det er en litt annen situasjon. Så kaller vi bare den her for T. T for tid er litt misvisende, for vi da mener den dimensjonsløse parameteren T, som sier bare antall terminer. Og i dette tilfellet her så er det nå 7. Slik at hvis de skulle sett på et hvilket som helst termin, så selvfølgelig så generaliserer den her seg til T. Så det betyr, la oss ta og oppsummere det her litt. Bare finne det her. På side 295, kan alle slå opp på side 295, så har jeg oppsummert det her, kontinuerlig rente, sluttkapital. For det her er altså sluttkapitalen etter 7 terminer, eller etter 7 år. Når vi bestemmer for å sette det inn i banken i 7 år, men at kapitaliseringen blir realisert kontinuerlig. Så det er fortsatt sånn at vi har pengene våre i banken i et endelig antall år, altså 7 år her nå. Men du kan velge da, en bank har kanskje årlig kapitalisering av renta, og en annen en har kontinuerlig. Ja? Hvorfor har K her og ikke K0? Ja, det er et godt spørsmål. Det har jeg ikke godt svar på. Sånn, og sånn. Nei, men i 50 så har du ikke noe K0 på
Ah, jeg har ikke kompendiet her. Kan vi se? Der står det K0. Der står det K0. Der står det K0. Har ikke jeg? K0 koordinaten i kompendiet, ja. Der står det K0. Å, sånn ja. Ah, ja, det en trykkfeil, ja. Det bra du sa. Der skal det selvfølgelig være en K0, ja. Det bra du sa. Bra. Kan alle korrigere det, så skal jeg korrigere det selv. Der skal det være en K0, ja. Takk skal du ha. Skal vi se. Sånn. K0. Da. Supert. Men etter at dere har korrigert det, så gå på side 295. Skal vi oppsummere en setning her og forstå en setning her. For det som viktig for meg, det at når dere blir presentert for et teorem eller læresetning, da vil jeg at dere skal, etter å ha gått gjennom den teorien som vi nå har gjort, bare stirre på ligningen og skjønne hva som har foregått bak scenen. For det som her, kontinuerlig forrenting, sluttkapital. Hvis vi starter med renteformen og setter inn i en antall terminer, for eksempel 7 år, og så forrentningen årlig, altså vi får det hvert av dem 7 år, så får du hvert år, da den vanlige renteformen. Og den kjenner vi til. Men hvis vi starter med renteformen, og så deler vi opp året i dager, eller måneder, dager, sekund og brøkdelen av et sekund, da kommer vi derifra og til dit. Og måten vi kommer derifra til dit på, er sånn som vi har gjort her. Vi starter jo her. Dette er jo renteformen sånn som vi kjenner. Hverken mer eller mindre. Her starter vi. Så dette er utgangspunktet og startpunktet vårt. Og så halverer vi, og så tar vi en tredjedel, og så tar vi en n-tedel, og så tar vi uendelig, altså kontinuerlig rente. Og da bruker vi bare den litt tekniske tingen her, at dette er en grenseverdi som er bare Eulers tall, 2,7, og så kommer vi hit. Og det skjønner vi bare ved å stirre på dette her. Så har jeg lyst til at alle sammen skal slå på neste side. Det er 296. Og så har jeg lyst til at dere skal stirre på en formel der. Og så sammenligner dere den 296-formelen med 295-formelen. Blå litt frem og tilbake til siden der. Og etter dere har gjort det i cirka 10 sekunder, og stirret på dem begge to, så kan dere rekke opp hånda og svare på spørsmålet. Er dette her atter en ny formel? Ja eller nei? Er dette her atter en ny formel? Ja eller nei? Skal vi se, da tar jeg først side 295 og skriver opp den formelen der i. På side 295. Skal vi se, bare tørke litt så det ikke blir så fryktelig til gjenskinn. 295, det var KT, og da setter jeg ikke N her, for det nå indikerer at nå er jeg faktisk på en kontinuerlig situasjon, er lik K0, akkurat sånn som du sier, det er helt riktig, vi har mange K0 foran her, er opphøyd i rente gange tid, men da er det den dimensjonsløse tida. Jeg skal si litt om det etterpå. Så 296, så har vi K0 er lik KT gang E oppe i minus R gange T. Er dette her? Nå har vi begge formlene på et brett på begge sider. Er dette her bare atter nye formler, eller er det ikke? Rekk opp hånda og forklar. Er dette her
to forskjellige og to nye formler? Eller er det ikke? Forklar. Det er helt riktig, og det hun sa, det var dette er de samme formlene, bare at det nederste er løst med hensyn på K0 og ikke KT. Det er helt riktig. La oss bare kommentere litt det der. Jeg håper jeg kanskje greier det her nå. Så la oss prøve å se om vi sammen greier å komme derifra og til dit. Det betyr at vi starter derifra og skal ende opp der. La oss prøve å se på det sammen. Da står vi her, KT er lik K0 ganger E oppe i R ganger T. Hva gjør vi nå? Vi skal isolere K0 og få K0 alene. Hva gjør vi? Skal få K0 alene, ja, riktig. Da deler vi på E oppe i R. Ja, da gjør vi det. Han sier at ja, da deler vi på E oppe i R ganger T. Og hvis vi gjør det på ene siden, så må vi selvfølgelig gjøre det på andre siden. Sånn som du sier, så blir R sånn som det her. Ja, hva er poenget med det? Yes, da kansellerer jeg. Da går den mot den. Og så må jeg vel sannsynligvis viske ut litt rann. Sånn. Så fortsetter vi litt her. Ok, og hva står vi an med på høyre siden her da? K0, ja. Det blir K0 alene. Så da blir det her. Venstre siden blir KT delt på E oppe i R ganger T, eller K0. Ok, hva skjer nå? Ja, det er helt riktig. La oss gjøre de to steg, bare for å være tydelig. Først så, ok, vi snur den bare, for det er lov. Vi bytter om høyre og venstre side. Og da blir det her K0 er lik KT delt på E oppi til R ganger T. Og så? Ja, og da bruker vi den regelen her, som vi skal bare skrive opp sånn, at hvis du har 1 over x opphøyd i tredje, så er det lik hva for noe? Det er x opphøyd i minus 3, ja. Så det, når ting står i kjelleren med en eksponent, i dette tilfellet 3, så er det samme som å ta x opphøyd i minus 3. For minus 3 er det samme som å flytte ting ned i kjelleren. Ja, men da gjør vi det. Da står det minus der, så det her blir da k0 er lik KT ganger E oppe i minus R ganger T. Ferdig. Men for komplettheten sin del så har jeg i formelsamlinga skrevet opp begge formlene. Men vi skjønner hva som foregår på mellom linjene her, for det er bare å snu om. Gange og dele på, og så videre. Så det å komme derifra til dit, eller derifra til dit, begge veier, det er bare å snu om. Greit, la oss ta et konkret eksempel, for det her blir veldig mye teori. La oss ta et eksempel, og det er det på side 297. Alle slår på 297. Du setter 5000 i banken, og renta er 3,5%. Og så hva er årlig sluttverdi? Og så tar vi bare etter 15 år nå, vi tar ikke alle tre eksempler. 15 år ved årlig kapitalisering, altså at du får utbetalt renta hvert år i 15 år, eller at du får kontinuerlig kapitalisering av renta i 15 år. La oss se på det. Eksempel. Da får vi altså K0, det vi setter inn i banken, det er 5000 kroner nok,
Og så ser vi på n er lik 7, nei 15, og vi ser kun på det. Det det diskrete tilfellet, og det t også lik 15 om du vil. Slik at det her den kontinuerlige, og det her den diskrete. Det bare for å skille det så her. Ok. Så gjør vi A. Tar vi K15. Ja, men det årlig, så vanlige renteformelen, sette penger i bankenformel, det gjelder ved hver termin. Så da bare bruker vi den rett opp og ned. Da blir det K0, 1 pluss rente opphøyd i 15 blir det her da. Right? Og så setter vi inn tallene. 5000 kroner setter vi inn. Og så har vi 1 pluss 0,035 opphøyd i 15. Setter vi inn det og får 8377. Nå bare avrundet til nærmeste krone. Og skriver nok her. Og skriver nok ned her. Sånn. Så da skjønner vi at det her bare en vanlig situasjon. Setter penger i bankenformel. Og det dette. Men når vi sier setter penger i bankenformel, da mener vi at vi får rente hver termin. For det her også setter penger i bankenformel. Det også en setter penger i bankenformel, dette her. Så det kan dere gjerne skrive på dere vil. Og hvis vi skriver noe sammen i formelsamlinga, hvor står den formelen her i formelsamlinga? Gi meg et sidetall. 60. 61 blir det sagt. 61. Ok, da slår vi opp og sier 61 i formelsamlinga. Så da kan vi gjerne skrive på, for renteformelen jo å sette penger i bankenformelen. Sier det 61 i formelsamlinga. Men dette er viktige argumenter som dere får med dere. Siden den vanlige renteformelen å sette penger i bankenformelen. Og denne formelen her baserer seg på renteformelen. Da det jo samme ting igjen. Sette penger i bankenformelen. Men den eneste forskjellen at her det terminmessig kapitalisering. Her det kontinuerlig kapitalisering av renta. Så hvis dere kan vil, så skriv sette penger i formelbanken, og så det formelen. Og så kan vi bare sette en pil dit nå. Sette penger i banken. Formel. Formel. Og så setter vi bare en pil til den ene, og en pil til den andre. For begge formlene jo det. Så tar vi oppgave B, som akkurat samme situasjon, eneste forstandelig at det kontinuerlig kapitalisering av renta. Og da setter vi inn i den formelen, som 5000 kroner fortsatt, gange oppe i 0,035, gange 15 år, og så nok her også, og så setter vi inn tall, og får 8004, nå avrunder vi bare til nærmeste krone, for det at det ikke så veldig viktig med seg foran. Og nok har lyst til å ha med. To strekk foran og to strekk bak. Så hvis vi har årlig kapitalisering, 8003, har vi kontinuerlig kapitalisering, 8004. Er det noen som har et kommentar? Er det stor forskjell? Er det noen big deal? At det 15 år?
Hvor stor forskjell er dette her da? 8004, det er 52 pluss 23. 75 kroner. 75 kroner på 15 år. Det skal big deal. Men hva så gjør det da? At det nesten det samme. For det må bli forskjellig at vi hele tiden får utbetalt renta, hele tiden i stedet for å vente et år i slengen. Hva som gjør det? Hva som gjør det at det blir så likt egentlig? Jeg tror det blir stor forskjellig. Hvorfor er det egentlig det samme? Et fett om en kontinuerlig rente eller diskret rente. Er det ingen forskjell? Altså, jeg tror det var fryktelig rart. Du får bare renta di utbetalt 15 ganger, altså hvert år. Da får du 8003. Men hvis du får det hele tiden, hvert brøkdelen av et sekund, da får du bare 8004, 75 kroner mer bare på 15 år. Det betyr det er jo ingenting. Hva som gjør at det så lite forskjell på dette her? Hvis du ser på eksempelet med tre år da. Hvis vi får utbetalt tre ganger i året, hvilken pris er det vi da betaler? Ja, vi får bare renta en tredjedel. Vi får bare en tredjedel av renta. Så det at vi får utbetalt tre ganger i året, ja, men da får vi bare en tredjedel av renta. Så det demper veldig. Så det er prisen vi betaler, derfor blir det ikke så stor forskjell. For det som skjer her bak kulissene, det at ja, ok, jeg får utbetalt hele tiden, men jeg får bare brøkdelen av renta hver gang jeg da. Da er vi ferdig med kapittel 6, finansmatematikk. Da er neste kapittel, integraler. Er det noen som har hørt om det? Opp med hånden, alle som har hørt om integralregning. Ok, det er halvparten kanskje. Da må jeg dessverre skuffe dere, vi skal ikke ha integralregning i kurset her. Dessverre. Ingen partiell derivasjon. Ingen delbrøkoppspalting. Ingen bestemt integral. Vi skal ikke presentere fundamentalteoremet. Det var dumt. Så alt det artige her som vi skal se på. Skal vi ikke se på dessverre. Så det var dumt. Derfor så går vi på kapittel 8, funksjoner med flere variabler, og da får vi tredje plott, og det skal vi se på i neste time.